Det er 8. desember, og vi er på Zanzibar Beach. Vi er faktisk barnevakt i dag på Solly. Solly strandet her 15. juli i år. Det var en meget dårlig helsetilstand. Han ble tatt med til sjøakvariet og ble satt med en antibiotikakur. Etter en måneds tid så var han mye, mye bedre. Så lagde de det lille bassenget her på stranden. Og han har da blitt voktet 24 timer i døgnet av frivillige og folk som jobber i sjøakvariet. De slipper han ut hver morgen klokken 6. Så han får svømt og lekt litt. Men han kommer alltid tilbake. Han vil ikke ut. For en måneds tid tilbake så kom en flokk med hval. Og de lot han svømme ut til dem. Han ble akseptert og lekte med dem, men dykket ikke ned med dem. Han kom tilbake. Og de har prøvd å behandle han som han er vill, men nå har han blitt så vant til alle menneskene her, så han er ikke så veldig vill lenger. Det ender opp med mest sannsynlig er nok at han kommer til et sjøakvarium oppe i San Diego, som de i hvert fall prater om nå. Og han har tatt en del blodprøver og sånn, og han er frisk. Ingen sykdommer, men de må søke om tillatelse fra amerikanske myndigheter om å bringe han opp dit, så det er det de venter på nå. Solly var ute her for 4-5 dager siden. Altså, det vil si han er ute hver dag, men for 5 dager siden så var han litt vilt inn, lekte litt nærmere båten og kom bort til propellen og fikk en liten overfladisk skade på hodet sitt. Men har kommet greit ifra det. Hallo, Solly! Hei! Hugo? Vil du ta og skrubbe han litt i? Så får du litt mer puffer? Da prøver vi da. Ja. Jeg skal ta og skrubbe han litt. Ja. Kom igjen.
pass på øya. Var moro, Cecilie? Ja, det var moro. Mm-hmm. Hei. Okay, it's color. You want to scratch more? You want some more? That's a good shot.